La oss be. Ja, gode far, takk for at vi en flokk som har fått samles til å høre ditt ord nå i kveld. Så ber vi om at du kunne se i nåde til oss. Må du, gode Hellige Ånd, komme nær og åpenbare ordet for våre hjerter. Måtte du gi oss å få høre og ta imot i tro, Herre. Amen. Gunnar åpnet med noen vers fra 1. Samuel 8 om folket som ville ha en konge slik som de andre folkene. Og så leste han ifra vers 18 der i 1. Samuel 8 om at det skulle komme den dagen da Herren ikke skulle svare folket. Men den dagen skal Herren ikke svare dere. Den teksten vi skal lese nå, det er inn i en sånn situasjon hvor det er et rop til Herren om han kunne se, om han kunne svare, for det synes som han ikke svarer. Vi skal lese fra Jesaja kapittel 63 og så skal vi lese fra vers 15, Jesaja 63, vers 15, og til kapittel 64 og vers, vers 6. Men der er det forskjell i den svenske Bibelen, det er et vers forskjell, så der er det til vers 7, tror jeg. Vi leser i Jesu navn. Sku ned fra himmelen, se ut fra din hellige og herlige bolig. Hvor er din nidkjærhet og ditt velde? Ditt hjertes medynk og din miskunn holder seg tilbake fra meg. Du er vår far. Abraham vet jo ikke om oss, og Isak kjenner oss ikke. Du, Herre, er vår far. Vår gjenløser fra eldgammel tid er ditt navn. Hvorfor lar du oss fare vill fra dine veier, Herre? Hvorfor forherder du vårt hjerte, så vi ikke frykter deg? Vend om for dine tjeneres skyld, for de stammenes skyld som er din arv. En liten stund har ditt hellige folk hatt landet i eie. Våre motstandere har tråkket ned din helligdom. Vi er blitt som de du aldri har hersket over, som de ditt navn ikke har vært nevnt over. Gid du ville sønderrive himmelen og fare ned, så fjellene skalv for ditt åsyn, som når ilden setter tørre kvister i brann og får vannet til å koke, for å kunngjøre ditt navn for dine motstandere, så folkene skalv for ditt åsyn. Når du gjorde forferdelige ting som vi ikke ventet, når du for ned og fjellene skalv for ditt åsyn. Fra gammel tid har jo ingen spurt eller hørt, og intet øye sett noen annen Gud enn du gjør slikt for dem som venter på ham. Du kommer dem i møte som gjør rettferdighet med glede, de som kommer deg i hu på dine veier. Se, du ble vred for vi syndet. Slik var det fra gammel tid, og kan vi da bli frelst? Vi ble som den urene alle sammen,
All vår rettferdighet ble som et urent klesplagg. Som løvet visnet vi alle sammen, og som vinden førte våre misgjerninger oss bort. Og det er ingen som påkaller ditt navn, som manner seg opp til å holde fast ved deg. For du har skjult ditt åsyn for oss, og overlatt oss til å tæres bort i våre misgjerningers vold. På syndefallets dag talte Gud Herren til slangen, og så sa han i 1. Mosebok 3 og vers 15, «Jeg vil sette fiendskap mellom deg og kvinnen, mellom din ett og hennes ett. Han skal knuse ditt hode, og du skal knuse hans hæl.» Gud Herren satte fiendskap mellom to etter. Først så var det Satan som førte mennesket til fall og fikk sprøyta inn sin slangegift i mennesket. Vi ble syndere. Mennesket ble av slangens ett. Guds fiender under hans vrede og forbannelse fortapte. Men samme dag som dette skjer, så er det at Gud Herren gir et løfte om han som skal knuse slangens hode, kvinnens ett. Det er Jesus Kristus, han som kjøpte oss til Gud med sitt blod, vår gjenløser. Du, Herre, er vår far, vår gjenløser fra eldgammel tid er ditt navn, leste vi her i Jesaja vers 16. Vår gjenløser fra eldgammel tid. Denne kvinnens ett, der har alle de sin del som har trodd Guds løfte, som har satt sin lit til han. Med troen på Guds løfte fikk mennesket del i løftet, fødtes på ny, inn i en ny ett, inn i kvinnens ett, løftets ett, til sønnen, til Kristus. To etter, slangens ett og kvinnens ett, de som har sin del med Kristus. Og så satte Gud Herren fiendskap mellom den falne menneskeslekt som har blitt slangens ett. Det er verden med denne verdens fyrste som sin fører. Og på den andre siden av fiendskapet står Guds rike, som er det folk som lever ved tro på Guds løfte, tro på Guds ord, ved sin Herre Jesus Kristus, som sin gjenløser, sin frelser og konge. Han er den de lever ved, og han er den som fører de fram i denne striden som står mellom disse to etter. Så står du, og så står jeg, på en av disse sidene i dette fiendskapet. Enten jeg av slangens ett, og stride og tjene på den siden, i tjeneste for synden, eller jeg er ført over fra slangens ett og til Guds rike og leve og stride i tjeneste for Herren. Når Jesus kom til jord og vandret rundt, så sa han, omvend dere,
for himlenes rike er kommet nær. Guds rike var nær ved Jesus Kristus. Og så var det dette skille, dette fiendskapet, omvend dere fra slangens ett og til Kristus. Gjennom menneskeslektens historie så går denne striden. Og begge disse riker, dette verdensrike med Satan som sin fyrste, og Guds rike med Kristus som sin konge, begge disse riker, de går mot sin fullendelse. Verdensrike, slangens ett, går mot sin fullendelse i synd, i opprør, i forherdelse, og til slutt sin endelige undergang. Mens Guds rike går mot sin fullendelse i herlighet. Komme ditt rike, ber vi, som i himmelen, så og på jorden. Komme ditt rike, den dagen kommer, da all motstand er ryddet av veien, og Herren regjerer uten motstand, både i himmel og på jord. Det er Kristi himmelfartsdag, og det er et av disse skrittene mot fullendelse. Der sitter et menneske, Jesus Kristus, sitter i himmelen, på tronen, og er gitt herredømme. Alt er lagt under hans føtter, og så går det videre mot fullendelse. Og på denne vei mot fullendelse, den endelige undergang for slangens ett, og den endelige herliggjørelse av Guds rike, på denne vei mot fullendelse så veksler tidene her på jord. Det er mørke tider, hvor det ser ut som at Guds rike ikke bare er et lite folk, men det ser ut som de rent er i ferd med å bli utrydda, at det knapt er noen igjen. Og så er det lysetider, vekkelsestider, hvor Guds rike går fram med kraft i folkeslagene. I teksten fra Jesaja møter vi et Guds folk som er i stor nød. Det ser ut som det går mot det totale nederlag. Det er mørke. Kapittel 63 og vers 18, så leste vi at en liten stund har ditt hellige folk hatt landet i eie. Våre motstandere har tråkket ned din helligdom. De ser tilbake og må erkjenne at kun en liten stund fikk de ha landet. Nå er det tråkket ned av fienden. Det er verdensrike som seirer. Helligdommen ligger i ruiner. Det land og det folk Herren hadde gjort seg, nå har fienden røvet det tilbake til seg. Og igjen er det slangens ett som råder grunnen. Vers 19. Vi har blitt som de du aldri har hersket over, som de ditt navn ikke har vært nevnt over. Hvordan står Guds folk i denne striden? Våre land har hatt rike vekkelser, har hatt lyse tider, når Guds rike har gått fram med kraft. Mange er de som Herren fikk føre over i sitt rike. Mange er de bygder og byer
hvor vekkelsene satte dype spor, hvor Herrens navn fikk være til velsignelse over folket, ja, over hele landet. Guds rikes folk, ja, de ble til velsignelse for så mange, for landene våre. Guds rikes herlighet, ja, den fikk skinne i våre land. Men nå, vi har blitt som de du aldri har hersket over, som de ditt navn ikke har vært nevnt over. Det er ikke å komme fra at i teksten vi leste så lyder det en anklage. En anklage mot Herren. Hva er det de anklager Herren for? Vers 15. Skru ned fra himmelen. Se ut fra din hellige og herlige bolig. Hvor er din nidkjærhet og ditt velde? Ditt hjertes medynk og din miskunn holder seg tilbake fra meg. Gud Herren, du har skjult deg. Du har trukket deg tilbake fra oss. Ser du oss ikke, Herre? Kunne du ikke skue ut fra din himmel, fra din herlige bolig, og se ned til oss? Hvor er din nidkjærhet? Brenner ikke din nidkjærhet for oss? Bryr du deg ikke lenger, Herre? Hvor er ditt velde? Hvor er din makt og din herlighet? Hvorfor strider du ikke for oss, Herre? Hvorfor vinner ikke Guds rike seier? Ja, hvor er ditt hjertes medynk og miskunn? Er det ikke lenger medynk og miskunn å få, Herre? Vers 16. Så erkjenner folket at de har ikke noen andre å håpe på. Du er vår far. Abraham vet jo ikke om oss, og Isak kjenner oss ikke. Det er mange som har gått før, mange vitner som har gått foran, men de ser oss ikke på det vis at de kan komme nær og hjelpe. Vi har hatt våre høvdinger, vi har hatt en Luther, vi har hatt en Rosenius, vi har hatt en Hope hjemme i Norge, mange som har fått bli til stor hjelp. De ser oss ikke. De er ikke lenger. Abraham og Isak, de var der ikke lenger. Nei, Herren alene er vår far. Herren alene kan vi håpe på. Vår gjenløser fra eldgammel tid er ditt navn. Fra syndefallets dag, med løfte om gjenløsning ved kvinnens ett i Kristus, så har Herren vist seg som vår gjenløser fra eldgammel tid. Ja, det er ditt navn. Og så ser vi gjennom historien hvordan Herren gang på gang har kommet sitt folk til frelse. En gjenløser, vår gjenløser fra eldgammel tid er ditt navn. Og så kan de ikke annet enn å fortsette å håpe og rope til Herren. Men nå, vers 17, du som så mange ganger har vist deg til frelse for ditt folk, hvorfor lar du oss fare vill fra dine veier, Herre? Du lar oss fare vill. Ja, du forherder våre hjerter, sier de, så det ikke finnes Guds frykt hos oss. Det er et svagt Guds folk, et villfarent Guds folk,
ett med harde hjärtor, ett folk som icke frykte Gud. Varför, Herre? Hvordan är det med oss? Är Herren blitt vår motståndare? Befinner du dig på fel sida i striden? Versene för de vi läste från Jesaja 63. Där talas det om hvordan Herren har åpenbart sig i sitt folk i tidligere tider, hvordan han har handlet med sitt folk. Och så läser vi i vers 10. Men de var gjenstridige och gjorde hans helige ånd sorg. Då skiftet hans sinn och blev deres fiende. Han selv stred mot dem. Han skiftet sinn. Han blev deres fiende. Han selv stred mot dem. Är det inte det vi ser i våra folk, i vår kristenhet? Och var står vi? Hvor står jag? Hvor står du? Och så är det här i vers 17 att profeten bär fram denna dristige bön för folket. En bön om att Herren må vända om. Vänd om för dina tjänares skull, för de stammenes skull som är din arv. Han erkänner den situationen de är i. Erkänner att Herren har skiftat sin emot dem och strider mot dem. Och så bes denne dristige bön, en bön om att Herren må vända om. Men han bär inte fram denna bönnen utan grund. Han visar till den arv som hör Herren till. Vänd om för dina tjänares skull, för de stammenes skull som är din arv. Herren har själv gett sitt ord om sönnen, om kvinnens ett som skulle komma i detta folk och som skulle bli till frälse. Ja, han skulle vinna sig en arv. Och Herren, han uppger väl inte sitt eget ord. Och när han har gett detta ord så må de be Herren, ska du inte vända om? För den arv som du ska vinna dig sin skull. Vi läser i Jesaja 53 om Jesu lidelse och död i vårt sted. Och så står det den lön han skulle få. Han skulle vinna sig efterkommare. Ja, han skulle få de många till del och starka skulle han få till bytte. För han uttömde sin själ till döden. Han skulle vinna sig en arv. Han skulle vinna sig en ett. Kom det i hu, Herre? Kan du inte vända om? Och kom oss till frälse igen. Ännu en gång. Ska vi inte igen få se ditt hjärtes medynk och misskunn? La oss inte gå till grunne. Och så kommer vi till kapitel 64. Och så är det detta sucke om att Herren må gripa in. Gid du ville ännu en gång, Herre.
men vill med det att Herren skulle gripa in. För han är den Gud som gjorde förfärdliga ting som vi icke väntat. Gid du ville sönderrive himmelen och fara ned, så fjällene skall för ditt åsyn. För att kungöra ditt namn för dina motståndare, så folkene skall för ditt åsyn. När du gjorde förfärdliga ting som vi icke väntat, när du for ned och fjällene skall för ditt åsyn. Vill med virkelig att Herren ska gripa in och göra dessa förfärdliga ting som vi icke väntat. Och vers 3. Från gammal tid har ju ingen spurt eller hört och inte ett öje sett någon annan Gud än du gör slikt för dem som väntar på ham. För dem som väntar på ham. Och med denna tanken på Herrens dag, den dag Herren griper in, och med tanke på dem som väntar på ham, ja, så går erkännelsen djupare. Och så läser vi vidare i vers 4. Du kommer dem i möte som gör rättfärdighet med glädje. De som kommer dig i hu på dina vägar. Men är det situationen? Är det saken för oss? Hvordan är det med denna Herrens dag? Och hvordan är det med de som väntar på ham? Se, du blev red för vi syndet. Slik var det från gammal tid. Och kan vi då bli frälst? Kan vi då bli frälst? Hvordan går det den dag när Herren griper in och gör en forskel, sätter en stans för ugudlighet, för upprör och synd och missgärning? Blir med då frälst? Vi blev som den urene allesammen. All vår rättfärdighet blev som ett urent klesplagg. Som löve visnet vi allesammen. Och som vinden förte våra missgärningar och sport. Och det är ingen som påkallar ditt namn, som manner sig upp till att hålla fast vid dig, för du har skjult ditt åsyn för oss och överlatt oss till att tärres bort i våra missgärningars våld. Slangens ett, det var de som var lydig mot synden, de som levde och trälle under synden. Mens kvinnens ett, det var de som levde i lydighet till Guds ord, i troen på Jesus Kristus, han som är en renselse för våra synder och som nå regerar vid majestetens högra hand i det höje. Lever du där? I detta förtroliga samfund med Jesus Kristus? Talar du ut med han om synd och nåde? Eller har du latt synden finna ro i ditt hjärta? Har du kastat från dig den gode samvittighet och lidd skibbrudd på troen som vi läser om? Många som vill bära kristennavnet har gått den vägen och tjänar nå synden och har sin del med slangens ett. Vem har du din del med? Våra folk
tæres bort i sine misgjerningers vold, som vi leste, overlatt til vår egen synd og misgjernings vold og ulykke. Og midt i dette lever et lite og svagt Guds folk, en liten rest som søker å stride og finne veien. Men striden går også tett inn på livet. Slangen vil så gjerne ha oss tilbake i sin makt. Og så er vi svake, og vi taper terreng, og vi er i stor nød. Og hva med de mange som lider under slangens tyranni? Vi lever i noen folk som ikke bare er overlatt til å tære oss bort i sine misgjerningers vold, men det er så mange, mange som lider der i sine misgjerningers vold. Hvordan er det med oss, Guds folk, som står på den andre siden og strider for Guds rike? Står vi sterke i striden? Vinner vi terreng, så vi kunne komme noen av disse til hjelp? For berge noen over til Guds rike? Det er ingen som påkaller ditt navn. Ingen som manner seg opp til å holde fast ved deg. Herren ville legge alvoret i situasjonen innover oss. Ikke for at vi skulle fortvile, men for at vi skulle søke han, rope til han. Ingen som påkaller han, ingen som påkaller hans navn. Han ville så gjerne at du skulle påkalle hans navn. Ingen som manner seg opp til å holde fast ved han. Han ville så gjerne at du skulle manne deg opp til å holde fast ved han. Holde fast ved hans ord, ved han alene. Tema for leiren var at han, ja, kan jo lese verset i Jeremia 29, vers 11. For jeg vet de tanker jeg tenker om dere, sier Herren. Det er fredstanker og ikke tanker til ulykke. Jeg vil gi dere fremtid og håp. Sånn er det. Og nettopp det er saken. Han alene kan gi fremtid og håp, han og ingen andre. Omvend dere, for himlenes rike er kommet nær. Amen.